Du blir aldri en engel på jorden. Lær deg å sette pris på godt nok, i stedet for å klage over mangel på himmel her nå. Sånn er livet. Fullt av gleder og sorger, seier og nederlag, fred og krig, liv og død. Vi må oppdra hverandre til å godta at det er slik livet er, med flekker og feil, med synd og fare, mismot og tvil, men også glede, styrke og lyst. Det moderne norske livet er oljesmurt, pakket inn i velferdsbobbel. Vi er overbeskyttet mot fare, sykdom, skade, krig, storm, djevel og Gud. Vi må godta vår smerte, forandre på det vi kan, og le av resten. Og vi må gi mer faen. Du lever i det tryggeste sekundet i historien, på det tryggeste sted på kloden. Nyt det!